Hei, Omorganisering av virksomhet det er noe som det skjer veldig mye av for tida. Og Da er det viktig å ikke glemme merverdiavgift. Merverdiavgiften utgjør ofte betydelige beløp i ulike former for omorganiseringer. Det kan være fisjon, fusjon, det kan også være innmatsalg eller f.eks. kjøp og salg av aksjeselskaper eller andre typer selskaper, eller selskapsandeler. Det det som er det sentrale er sentrale at Måten man organiserer seg på, det får konsekvenser for merverdiavgiften. Og Det er veldig viktig å kjenne til de ulike konsekvensene. I det kurset her så går vi gjennom fritaket for overdragelse av virksomhet når man da overdrar enten hele eller deler av virksomheten, samt de konsekvensene det får for overdragers fradragsrett. Vi ser også på kjøp og salg av aksjeselskaper. Vi ser på fisjon-fusjon, og vi går også gjennom praktiske eksempler. Ønsker du å oppnå kunnskap om hvordan du skal håndtere merverdiavgift i forbindelse med omorganisering av virksomhet, så er dette kurset for deg.